Hei. Og velkommen til Vox Epic! Stedet hvor vi reagerer på dine klipp. Bli med, så skal vi reagere på klippene deres. Kom. Vi går den veien her i dag. I dag fant jeg heller ikke noen ny gjest, så vi må nøye oss med en gammel kjenning. Ta vel imot Jakob Lund! Ah. Oi, den var rask! Oi! Halla! Du fikk parkert bilen ordentlig, og det er festlig. Ja, eller ordentlig. Den sitter litt fast i bordet, men Jeg synes den er fin, ja. Fin og gul. Jo. Så, hva håper du å se i dag? Jeg håper å se noen klipp som jeg aldri hadde fått til å lage selv. Jeg også. Gjør deg klar for å reagere på. Og det er ganske mye. Round one. Første klippet heter Heftig skudd. Og er sendt inn av Diri Dari. Og du er Dari. Ok. Det er jo et tårn. Det er sånn droneting. Nei, det kan man fly under hvis man flyr. Ja, se. Det er flyen. Ok. Ja. Han traff. Ok, så det var en heftig skudd. Ok. Så går han og ser sånn. Det er litt sånn. Nei, vi får se frame by frame. Hva som skjer. Og så løper han litt. Og der ser han at han tar ut fallskjermen. Han tenker, oh shit. Han tenker, oh bæsj, jeg kan skyte den. Ja, og da er han i gang. Sikter han ganske godt foran, for det er, han skyter skuddet. Så får vi se frame. Og så treffer de hverandre akkurat. Heftig skudd. Hadde du fått det der? Ja. Nei, ikke jeg. Nei, jeg hadde ikke fått det. Og da er hvertfall mitt ønske komplett. Så langt. Round 2. Neste klipp heter Vinneren. Og den er sendt inn av Lars på eventyr. Så der er lille Lars. Oi! Lars. Han er på eventyr. Du ser helt fremst igjen, han er på bordet. Ja, men jeg er jo blind. Åja, stemmer. Ok, da starter vi klippet. Jeg tror vi må sette på noe egen musikk på det klippet her, fordi det er ikke sikkert. Det høres opphavsrettsbeskyttet ut. Kan du sette på noe koselig musikk? Vi må ha noe koselig musikk i scenen. Det er veldig rocka musikk her. Kommer det noe rolig julemusikk oppå? Ok, klar? Ok, vi hopper inn. Ok, han spiller som Junkrat. Ja. Skytter etter Diva. Han kaster noen kuler. Han tar mekken til Diva, det er veldig bra. Så nå er Diva hjelpesløs. Diva er, nå er Diva så å si død. Ja. Diva mot Reinhardt er Reinhardt ble drept av Divaen! Og så er ok. Så han eliminerer Han fikk dette med dobbeltkill! Han tok både Soldier og han tok Tracer. Ok. Han er, han er ikke alene, men han har kamp mot Diva. Han tok Divaen og mekken igjen. Og prøver seg enda flere. Det er mye som skjer, ass. Og så dør han selv. Han døde, da. Men han ble on fire, som du ser. Og det er jo ganske kult å være on fire. Da har du gjort en god jobb. Du har gjort en god prestasjon her. Det at du fikk tatt så mange før du døde, og i et såpass kaos. Dette er jo definitivt et klipp jeg aldri hadde klart å gjenskape. Så nei. Da har vi i hvert fall to av tre da der. Da har du holdt hodet kaldt. Round 3. Siste klipp heter Pent mål, ass! Og det er sendt inn av nok en gang Eple-Magnus, som er tilbake. Han var med i en episode her tidligere også. Den du var med på? Ja, faktisk. Så du og Eple-Magnus går hånd i hånd. Kan vi få opp et eple som heter Magnus her, som går hånd i hånd med deg? Åh, dere er så gode venner. Går hånd i... Der, ok. Kasta du vekk? Skal ikke vi bare se på det klippet her, da? Nå tar vi jo og anmelder ham før vi har sett klippet. Anmelder ham? Det er det det heter på fagspråk, ok? Hva kaller du det? Jeg skal ikke anmelde deg. Jeg lover. Okay. Jakob anmelder deg. Dere kan møtes i retten. Ok. Nå fikk Fabinho ballen. Skyter til Reus. Han spiller på Liverpool. Spiller mot Liverpool Tottenham. Og han skyter til den ene spilleren. Og Reus skårer med brassespark! Med brassespark! Jeg tror det er brassespark, for det har Hasse lært meg. Han har lært meg at det heter bicycle kick på engelsk. Få et klipp av Hasse som sier bicycle kick. Bicycle kick. Oh. I'm riding my bicycle and I'm going to have a kick and I'll go. Ok.
Eller du skal kommentere hvem som har ballen. Okay. Som en ekte kommentator gjør. Og det gjør du ved å se her hvem som har ballen. Ja. Ok, klar? Ok, han sentrer ballen ned til høyre, som blir tatt imot av Fabinho, som deretter løper videre opp mot mål. Sentrer den opp til det som ser ut til å være Reus. Sentrer den tilbake ned til Lacazette, som det var, klarer han. Og han sentrer ballen opp igjen. Og det er mål! Hvem skårte? Wow! Det var skåring! Hvem skårte? Han skårte! Hva heter han som skårte? Du sa ikke navnet hans! Det fikk jeg ikke med meg, men det er mål! Det er det som er viktig! Ja! Hva slags spark kan den? Børsespark. Ja! Nesten! Få se et børsespark. Og da har vi kommet til slutten, hvor vi skal kåre en vinner. Og vinneren havner på denne tavlen. Wall of fame! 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 Og dagens vinner er Og nå er det spennende! Og det er så spennende! Mål, ass! Oi, det var veldig bra! Helt mål, ass! Sendt inn av Eple-Magnus! Eple-Magnus! Ja, og det klippet det var jo veldig interessant, og du så hvordan den banen bare... Fløy mellom alle spillere! Bom, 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 bom! Og vi er helt klart glad i klippet ditt, men vi ønsker flere klipp! Vi ønsker mange flere klipp! Fordi vi har nesten ikke fått noe klipp, og det trenger vi for at det programmet her skal gå sin gang. Så trykk på... Bjello? Nei, linken i beskrivelsen. Trykk på linken i beskrivelsen og send inn et klipp, for vi trenger det. Men trykk også på Bjello. Trykk også på Bjello. Abonner på kanalen, og lik videoen.